helt alene der, Kasper Skånes, men får ikke gjort all verden. Så er det skuddforsøk. Dagens første så får muligheten for å starte av i dag også. Tor Pedersen. Der da, Joakim Holten. Ja, det er drømme. Svensson. Og så skal vi få nydelig spill, og så er det offside. Ja, det er sønt. Hogga rett tilbake, får spilt den fint tilbake, de står i kø, og så er det 2-0, og det er nydelig! Kort variant. Enklere vinkel for Castro, og så står han jo der. Satt han kan, har lyst til å skytte da. Han må ikke bruke så lang tid, så kommer skuddet, og så blir det en brukbar...